Hovedutfordringen er jo kostnader, det har vi jo snakket veldig mye om. Og en av tingene er jo, levelized cost of energy er jo en brøk. Og veldig ofte så har han hatt fokus på det som står i teljer. Og det er investeringskostnader og drift- og vedlikeholdskostnader. Men det som er like viktig å huske på er jo at du deler jo faktisk på energiproduksjon, den årlige energiproduksjonen. Så det er to måter å få ned kostnadene på. Det ene er å få ned kostnadene i teljeren, men det andre det er faktisk å øke energiproduksjonen per turbin, per park. Og det har kanskje vært litt sånn underkommunisert mange ganger, for den har gått rett på turbiner, den har gått rett på installasjon og sånne ting. Men der er også veldig mye å hente på energiproduksjon. Og det har vi jobbet veldig mye med i Norcova. Her ser vi et regnestykke som Finn Gunnar satt opp i samband med Norcova sin oppsummeringskonferanse i fjor høst. Og der ser en jo det at energiproduksjon betyr veldig mye. Hvis du endrer energiproduksjonen lite grann, så får du veldig stor endring i levelized cost of energy. Så det å ha fokus på vindressursen, ha god kontroll på den, i tillegg det å ha kontroll på vind i forhold til drift og vedlikehold, altså operasjoner, marine operasjoner, bølge, alle de tingene der, det er faktisk ekstremt viktig, og det har vi jobbet veldig mye med i Norcova. Det andre, så jeg tror forskningen kan være med på å virkelig få folk til å innse, det er jo Gro sitt, alt henger sammen med alt. Og det er også faktisk en ting som veldig ofte er underkommunisert. Og igjen så er dette et litt sånn ikonisk bilde i Norcova som stammer fra Finn Gunnar. Men det er at du må ha kontroll på de store værsystemene, både i den daglige driften, fordi at du skal planlegge produksjonen, altså hva slags vind vil du ha om et par dager, hvordan er vinden i din park i forhold til parker som er et par hundre kilometer unna, fordi at det betyr at du kan bli i motfase. Og det går på hvordan er klimaet der du har tenkt å legge en park, hvordan er vinden over en 20-årsperiode. Hva er et gjennomsnittlig år, hva er et dårlig år, og hva er gode år? Så det er ekstremt viktig. Så må du selvsagt ha kontroll på det som skjer i parken, altså det som en kaller vaker, altså skyggeeffekten. Hvordan plasserer du vindturbinene i forhold til hverandre? Og da må du vite hva er dominerende vindretning, hvor stor avstand bør det være mellom de ulike turbinene, og hvordan plasserer du dette for å få maks ut av parken din? Og øker du produksjonen med et par 1-2%, så går det rett på bunnlinjen. Det er ren fortjeneste. Sånn at det å greie å lage en optimal layout, det er faktisk en direkte lønnsomt helt på seg, men altså det går rett på bunnlinjen. Så må du også ha kontroll på det som skjer inn mot selve turbinen, og du må ha kontroll på helt sånn fine detaljer på materialsiden. I Norcova som vi jobber på mesoskala, parkskala og rotor, man ikke jobber mye på bladskala. Ja, det er egentlig litt en oppsummering av det jeg sa, at det å ha kontroll på det som skjer i atmosfæren fra havoverflaten og 300-400 meter opp i atmosfæren, det er ekstremt kritisk i alle faser av parken. Og kanskje jeg skal understreke også det der med driftsfasen. Det å ha kontroll på vind, bølge og ikke minst også
turbulens, altså vindturbiner tar jo ut energi, så dermed så skaper de turbulens, og det å få maksimal produksjon og minimal turbulens, det er også veldig viktig for levetiden til parken, og igjen lønnsomheten til parken. Så jeg nevnte det med tilkomst for drift og vedlikehold. Så er det også en god del i sjøen, strøm, for eksempel, du skal dimensjonere ting, bølge. Du kan få brytende bølge på relativt, når du har parker på relativt grunt vatten. Så det er veldig mange problemstillinger som vi har jobbet med. Her ser en litt av skyggeeffektene. Dette her er målt med det som heter LIDAR, som er lasermålinger, altså bruker lys til å måle vindprofiler. Dette er gjort i Nederland. Men det, poenget her er at du ser hvordan vindturbinen tar ut energi ved at vind bak turbinen blir redusert. Så har vi gjort en stor måling i Nordsjøen. Dette her er Fino 1-plattformen. Den er plassert i den første tyske parken, Alfa Ventus. Etter hvert så er det bygd veldig mange andre parker rundt denne Alfa Ventus. Så noe av det vi har målt er jo hvordan påvirker en park vind, altså hvordan stjeler naboparkene vind fra hverandre, sant? Det er en veldig viktig problemstilling som kommer opp nå når det er veldig tett med vindparker i Nordsjøen, og det er også en problemstilling som kanskje har vært litt sånn underkommunisert, men som er ekstremt viktig. Det er også litt kjekt å si at en del av det arbeidet vi har gjort gjennom målekampanjen vår har vært brukt av Statoil til å svare på spørsmål som kom opp i samband med Hywind Scotland oppbyggingen, blant annet hvordan får du skyggeeffekten når du har store flytende vindturbiner, hvordan er skyggeeffektene i parken der. Så der er det et direkte eksempel på bruk av kunnskap og resultat fra forskning i utvikling. Her i Bergen så har en veldig mye målutstyr som Universitetet i Bergen disponerer, og det skal være tema for et frokostmøte i august sammen med GC Subsea, så det kommer vi tilbake til. En annen ting vi har gjort er å lage en kunstig park på tegnebrettet, definert turbiner, definert plassering, definert allting. Og så er poenget da at du bruker den til å gjøre ulike berekninger. Og her er et eksempel på det som Aalborg Universitet, som en av partnerne våre, har gjort. De har satt opp et base case for drift og vedlikehold, gjort en del antakinger, flere antakinger, og gjort berekninger på hvor kostnadene til drift og vedlikehold kommer fra i det tilfellet. Så denne parken er definert offentlig tilgjengelig, så kan da andre gå inn og endre forutsetningene og se hva skjer hvis vi gjør det, hva skjer hvis vi gjør det, hva skjer hvis vi gjør det på lønnsomheten. Så det er et eksempel på bruk av forskning. Det var det jeg rakk, men jeg har med meg pittelitt reklame også. Vi har jo snakket veldig mye om havvind og bruk av det, og tirsdag så skal vi faktisk ha på det som heter Bergen Energy Lab, så skal det være et lunsjseminar med to presentasjoner. Et som går på hvordan det offentlige kan bruke innkjøpsmuskelen sin til å fremme grønn omstilling, og det andre, det er igjen Finn Gunnar Nilsen, det er virkelig forkjørt deg her. Han skal da snakke om både elektrifisering av norsk bilpark, men også offshore vind. Så dette er absolutt noe å komme på for de som ønsker å følge med. Så det er på Realfagbygget her i Bergen. Og så, den siste reklamen er for nettsiden vår, og der vil jeg bare veldig kjapt si
I Norkove-sammenheng så har vi fått presentert ulike sider ved Hywind Skottland på flere sånne seminar som har hatt. De presentasjonene tilgjengelige via nettsiden vår, ligger her. Så de som har lyst til å lære mer, de kan gå inn der og lære. Det var vel det jeg rakk, tror jeg. Tusen takk skal du ha. Da gjør vi det også sånn at presentasjonen din blir lagt ut på energi og klima, sånn at de som vil, og på klimastiftelsen.no, sånn at de som vil kan gå inn og se mer der. Men det mye som tyder på at dere får enda flere kunder fremover hvis dette markedet skal vokse. Mye som skal undersøkes. Ja, altså det jo det vi håper, men vi ser jo det at det å drive med FoU kommer ofte litt langt ned på listene. Ja, men da dette ekspertutvalget Grønn konkurransekraft la frem sin innstilling, så sa de jo dette, at man ønsket at man skulle vri forskningsmidlene fra det fossile til det grønne. Det betyr at etter hvert kommer til å frigjøres ganske mye midler da, til videre forskning på offshore vind også. Det håper vi. Det håper vi.